heter Anna Marie Drivstuen, og jeg er 13 år. Jeg tror jeg er litt morsom og en god venn for mange. Og jeg har noen diagnoser. Det er ADHD og dysleksi. Uroen min inni meg er sånn av og på. For eksempel hvis vi har matematikk da. Mange tanker som flyr rundt samtidig, og så blir det litt mye når jeg skal konsentrere meg om et ark eller noe sånt. Jeg har skyting i skoletiden. Fint avtrekk. Det er fordi vi skal få bedre fokus. Når vi skyter, så har vi liksom sånn, det er lurt å puste 1, 2 til 3 ganger, og så stopper du. Når du skal skyte, eller finvisere, så skyter, og så venter du litt til, og så puster du igjen. Låg lenge opp nå. Anna Marie er jo kjempenøye og detaljert i det hun holder på med. Og det fører jo da til at hun blir veldig teknisk god. Men det hun også trenger å øve på er å få det gjennomført i hurtigere tempo. Så det å stole på seg selv og være trygg i en situasjon er nok en av de effektene som hun har fått ut, som hun kan bygge videre på. Vi tenker ikke så veldig mye på tallene, vi tenker mer på samlingene. Hvis alle samlingene er liksom andre, eller hvis alle skuddene, skjønner du det, så har du skuttet godt da. Der så hadde du to kister, men det var vi enige om. De frivillige som er med fra skyttelaget, da, som ofte er pensjonister, de har en veldig positiv innvirkning på gruppa. De har mye livserfaring, de blir veldig respektert. De er der helt frivillig. Elevene vet det, at de stiller opp der av sin fritid for å være sammen med dem og gi dem det tilbudet. Historisk sett så har samarbeidet mellom skyttelag, altså skyttevesen og skolene, vært veldig tett. Så ligger det litt i formålet vårt at vi skal være til nytte for samfunnet for øvrig. Og da er det nettopp det med skoleelever. Hvordan, altså, en ting er jo skyting er en fin hobby, hvor du kan oppleve mye glede på den måten. Og hvis skytsporten også kan vært til nytte for enkeltmennesker i forhold til det med mestring, det med å kunne på en måte få bedre livskvalitet, da, for å si det på en enkelt måte, så er det kanskje det aller viktigste. Så det er en veldig sånn fin respekt mellom ungdom og en litt eldre generasjon. Da. Og tilbakemeldingene fra de instruktørene som er med frivillige, det er jo at det her gir det jo dem også glede i å kunne bidra og legge til rette for en bedre hverdag for dem som vokser opp. Da. Det sosiale med skytinga er ganske fint. Det er mange forskjellige ting du kan holde på med. Og det gjør at vi blir enda bedre kjent og har det mye artig sammen. Skytinga hjelper meg med å få mer fokus i skoletida. Jeg følger med meg i timene. Av fokuset på læreren når hun snakker, og oppgaver som skal gjøre jeg får meg mer til å prøve og sånn. Jeg har sikkert alltid hatt litt mestring hele tiden, men nå har jeg kanskje fått litt bedre mestring etter skyttetrening og i skoletiden.